For nåde, det er det Jesus allereie har gjort for oss på Golgata korset. Det er nåde. Han gjorde det egentlig før verdens grunnvoll var lagt, og så gjorde han det på Golgata korset. Og så er tru det at vi strekker oss ut og tek imot det som Jesus allereie har gjort ferdig for oss. Uansett hva det måtte være, men først og fremst frelsa i Jesus Kristus. Og hva budskap har vi til væra? De som enda ikke er kristne. Hvordan skal vi preike og forkynne til dem? For vi, når vi forkynner til hverandre, så forkynner vi hvem vi er i Kristus, hva vi har i Kristus, og hva vi skal gjøre i han. Og dette står særlig i breva. Så står det opp og ned hvordan vi skal leve i det nye mennesket og ikle oss det, for at vi skal kunne vandre i lag med Jesus i den hellige ande her nede på jorda. Men vi gir ikke Feserbrevet og Filipperbrevet og Kolosserbrevet til de som enda ikke har tatt imot. Da forkynner vi de gode nyhetene om at Jesus har allereie gjort det som er nødvendig på Golgata korset for at du skal bli frelst. Til deg har vi forlikelsens tjeneste, forsoningstjeneste. Og den står det om i 2. Korinterbrev, kapittel 5, vers 11-21. At dine synde, de er allereie tilgitt. De ble tatt med opp på Golgata korset. Jesus lei dødsstraffa for deg allereie. Så nå er det ingenting som står mellom deg og Gud. Jesus har gjort det som er nødvendig for at du skal strekke ut i hand og ta imot det som han allereie har gjort. 2. Kor 5,19 står det at han forlikte væra med seg sjøl. 2. Kor 5,14. Ein har døyd for alle. Han tilrekna dei ikkje lenger misgjerningane deira. 5,21. Han som ikkje visste av synd blei gjort til synd for oss. Skuldbrevet mot oss er sletta. Det som stod med båd. Båda stod imot oss og vittna mot oss og framfor Gud at vi har brutt dei alle saman. Men dette skuldbrevet er sletta. For Jesus stenka sitt reine dyre blod på nådestolen over disse båda som stod imot oss. Det er utsletta. Og han bar dette blodet inn framfor far. En ny og levande vei. En gang for alle offra han seg sjøl. Så for dei som enda ikkje tatt imot, så går ikkje han opp igjen på Golgata korset og dør kvar gang nokon skal ta imot Jesus. Han har allereie dødd for alle menneske. Det var gjort før verdens grunnvoll vart lagt, og det var gjort for 2000 år sidan på Golgata korset. Så uansett hva synde vi måtte leve i før vi tek imot Jesus. Og hvis vi er ærlige med oss selv, så kunne det sikkert de fleste nevnt 100 store og små. Og så er det gjerne ei 2-3 som vi kjenner ekstra på, som ligger lengst fram i sinnet. Slik også med Sakkeus i dag. Det var ikke bare de syndene han ville omvende seg ifra, som han hadde gjort galt. Det var mye mer enn det, det skjønner vi mellom linjene. Men det er gjerne 2-3 som ligger fremst fremme. Men det er ingen av de syndene, uansett hvor ille det måtte være, som hindrer eller gjør at du ikke kan bli frelst. Den eneste synda som held deg borte fra far, ifra Jesus, ifra himmelen, er at du ikke tror. Johannes 16,9. Synd. Ånden skal komme overbevis om synd, dom og rettferdighet. Synd fordi de ikke tror. For hver den som tror på han skal ha evig liv. Men så må vi da vite hva dette tru er. Det er å gripe ut og ta tak i det som Jesus allereie har gjort klart. Tru er ikke å vite i hovedet sitt at noe er sant. Derfor står det at djevelen også tror, men da tenker jeg på ordet tru brukt i den forstand at man er klar over at Gud finnes,
at man er klar over at Jesus døde for oss, at man er klar over mange sanninger i Bibelen, men det betyr ikke at man nødvendigvis har strekt seg ut i tro. Tro er å strekke seg ut og ta imot. Og når vi forkynner dette evangeliet, at Jesus allerede har tatt alle dine synder opp på Golgata korset, da står det at det er Guds godhet som driver oss til omvendelse. Og selvsagt gjelder det oss som allerede har tatt imot også, Romerne 2:4. Og når vi forkynner, så står det også i Apostelgjerningene 2:37, at det stakk deg i hjertet når Peter forkynte. Det stakk deg i hjertet. Det er et uttrykk, og det finnes kanskje andre ord også, eller ble overbevist. Overbevist om at jeg er uten Gud og uten håp i denne verden. Jeg er en synder. Jeg har ikke sjans alene. Det er en overbevisning. Og så samtidig ser vi Jesus. Ja, men han henger jo på korset for min skyld. Alt dette som plager meg og hindrer meg i å komme til Gud, det henger Jesus med på korset og er tatt det bort. Og jeg kan bare ta imot. Det var det jeg opplevde når jeg var 12 år. Og kom inn på vekkelsesmøte i Skodje kyrke. To gamle damer i 30-åra stod der og sang og forkynte om Jesus. Jeg likte Bon Jovi og Metallica og helt annen musikkstil. Men det betyr ingenting hva musikkstil du har, hvis det er strenge spill så ånden får virke. Og så gikk jeg ned ifra galleriet, for jeg så det at, ja, jeg var uten Gud, og Jesus hadde dødd for meg, og så hjalp de oss å ta et steg i tru. Det var derfor jeg sa, de som vil ta imot Jesus, kom ned til alteret her, så skal vi be for deg. Og når vi da reiste oss opp, og jeg reiste meg opp fra benken, og gikk bak og ned bak orgelet, ned trappa og helt fram, det var ganske langt kor, så er det steg i tru. På samme måte som når Jairus, han hadde denne datteren som lå for døden, så gikk han til Jesus i tru og bøyde kne for han og sa, «Hvis du blir med heimen og legger handen på datteren min, så blir hun frisk.» Det var steg i tru, eller den blodsjuke kvinna som ikke hadde lov til å gå ut iblant vanlige mennesker. Hun hadde ikke lov til å gå inn i folkemengden. Hun hadde samme reglene som er nå under korona. Hun hadde ikke lov til å stå tett i tett. Men det stod tett i tett rundt Jesus likevel. Så hun måtte trenge seg igjennom. Og hun sa med seg selv, dersom jeg bare får røyre ved kanten av kappa hans, så blir jeg frisk. Så gikk hun i tru, og så strakk hun ut handa si og tok imot. Det var ikke Jesus som tok initiativ engang. Hun på en måte bare tok tak i noen løfter som var gitt gjennom Abraham i den gamle pakt. Hun greip hun tak i løftene. På samme måte er det når vi griper tak i det Jesus har gjort for oss. Og enkelte på vekkelsens kampanje så har det vært det at man har lukket øynene og så rekker man opp handa. Et eller annet, man handler et eller annet i tru for å aktivisere det. I Romerne 10:9 så står det at dersom du tror i ditt hjerte at Gud reiste Jesus opp fra de døde, og bekjenner med din munn at Jesus er Herre, da skal du bli frelst. Det er en måte å gjøre det på. Og det står om oppstandelsen der, men i det ligger jo det selvsagt at du da også tror at han døde på korset for deg. Det ligger jo i den pakken at han ble reist opp fra de døde. Og når du bekjenner at Jesus er Herre, så vender vi oss samtidig vekk ifra synd mot Jesus og sier at han er sjef i vårt liv. Og når det stakk deg i hjertet, så spurte de også Peter, hva skal vi gjøre? Da sa han, og da sier han, strekk handa ut i tru, sa han egentlig. Men så sa han, vend om, og vende om er tru. Og så la dykk døype, det er også tru. For da griper du tak i løftet, da går du ut der i disse renselseskara som var der i Jerusalem. De la seg ned, og så, jeg vet ikke om de lå helt under vatten, men de øste i hvert fall vatten over deg. Og de som klarte det, gikk kanskje helt ut i Jordanelva. Det var også en handling i tru. Men nå når vi i våre sammenhenger der alle gjerne allerede er døpt, så griper vi tak i det, og så ber vi heller Jesus, tilgi meg, jeg vil begynne på nytt. Jeg vil begynne et nytt liv med deg. Da gjør vi det samme, vi vender oss mot Jesus. Og da skal du få den hellige ånds gave. Da skal du bli født på ny, sa Peter til deg.
det var tro. Så tro är att ta emot det som Jesus i nåde allerede har gjort för oss. Det är därför kvar den som tror, inte sant? Du sträcker ut och tar emot, inte bara mentalt bevissthet om att Jesus finns. Detta tror jag är viktigt att förkynna för det norska folk. Så går vi in i texten. Dere som är det minsta här vet, dere har hört om Zacchaeus för. Jesus han var på väg till Jerusalem. Och nu vet jag att många här har kört bil eller buss ifrån Genesaretsjön och ner Jordandalen. Så kan du svinga av till Döda havet och så ser du Jeriko ligga på högra handen där för du ska börja med stigningen upp till Jerusalem. Jeriko ligger väl någon meter under havoverflata så ska du upp till 700-800 meter upp till Jerusalem. Men då måtte de inom Jeriko som var en gränsby, en tollby. Alla som gick igenom där med vare och tjänster, de måtte betala skatt. Och i och med att detta var en tollby så betyder det att en övertollare, det är en av pamparna, en av de mäktiga männen i byn. Så det var Zacchaeus. Han var inte en vem som helst. Han var ett mänskligt vis en av topparna. Och där också var det så att där Jesus gick stod folk tätt i tätt. Och visst du är lite lav av växt och själv om du är normal högde så är det vanskligt att se när folk står tätt i tätt. Och Zacchaeus, han var vant med att klättra upp i morbärträ. Så vitt utifrån det jag sett på YouTube så är det ganska stora trä. Han var vant med att klättra upp i trä och så såg han alla dessa smugglerrutna som folk prövde att få vara och tjänsta igenom byn utan att betala skatt för dig. Sant? Så vi kör nog gratis genom Finnfast. Men pröva alltid att få en måte att komma gratis igenom på. Så han var vant med att ha sån utkiksposta, Zacchaeus. Det står inte i Bibeln men vi skönar utifrån sammanhängen. Och han gick där upp i ett morbärträ där han visste Jesus ville komma till och gå. Och vad är det han gör då? Jo, han handlar i tro. Han ville se Jesus för det han hade hört om Jesus. För trua kom av hörelsen och hörelsen av Kristi ord. Det var någon som hade fortalt han om Jesus. Kanske inte nok till att han kunde gripa handa ut och ta emot frälsa. Men nok till att han ville uppsöka Jesus och se vad det var med han. Och när han inte kom till han på grund av folkemängden så gick han upp i ett trä. Akkurat så som dessa fyra männen med den lamme man på en båre. De kom sig heller inte in där Jesus var. Så de gick bakvägen upp på taket och så borrade de hull och så firte han ner framför Jesus. De handlade i tro på det som Gud i nåde har gett. För Jesus döde på Golgata så var det i tro på den gamla pakt och det som allerede var gitta. Men vi har fått en ny och bättre pakt nu. Så han stod där uppe, såg ner på Jesus. Men allra viktigaste var att Jesus såg han. Och han såg självsagt alla synderna som Zacchaeus någon gång hade gjort och kom till och göra. Och han såg att han en dag och inte länge till skulle dö för bland annat synderna till Zacchaeus. Och så såg han också Zacchaeus slik som Gud hade tecknat han i bägge sina händer för världens grundvoll var lagt. Då hade han ingraverat hans namn, står det någon översättelse, men jag syns tecknat i bägge sina händer. Han liksom ser han där i en sån 3D-figur. Han hade tecknat Zacchaeus. Och så visste Gud allerede om fallet, så han hade tecknat han på nytt i Kristus Jesus. För det står att vi är skapt på nytt i Kristus Jesus en gång till på grund av fallet. Så det hade varit en dubbel teckning där. För när Gud skapade allt och skapade oss med fri vilje så visste han att vi ville böja knä för Hallel en gång. Så han måtte ner och berga oss. Men det att vi frivilliga, av fri vilje skulle kunna tillbe Jesus och gå i lag med han och vandra med han är helt nödvändigt för den typ av skapning vi är. För vi är inte änglar, keruba, serafa eller andra väsen. När vi är människor skapt i Guds bilde, därför måste det vara på detta vis. Och så säger Jesus, idag må jag ta in i ditt hus. Och vi kan då kämna för med det som står i uppenbaringen. Så, jag står för dörra och banka. Den som vill öppna upp, då vill jag komma in till han och hålla måltid med han och han med mig.
Nå riktig nok det skrevet til de som allerede var kristne, han skrev brev til dem, men det var mange av de som var lunkne og halvveis frafallne. Så vi må hele tiden på en måte åpne opp døra for Jesus, selv om han bor her inne. Så, Zacchaeus tok imot han med glede, og folket de murra. Og da var ikke det bare fordi han hadde tatt penger ifra folk, han hadde tatt mer skatter og avgifter enn han hadde lov til, og tatt i egen lomme, og vi kan tenke oss alle andre typer syndene en slik mektig man gjør. Det ser vi rundt om i verden at når noen får stor makt, så gjør de som de vil, og kjødet får utfolde seg i full blomst. Men kanskje det verste for folket, det var at han samarbeidet med okkupasjonsmakten. Og vi husker det fra 2. verdenskrig, hvordan vi behandlet de som hadde vært litt uheldige, og en del unge jenter som ble forelsket i disse helt alminnelige europeerne som kom her. Så som vi gjorde ting som vi aldri skulle gjort. Men folket så ikke med velvilje på Zacchaeus, eller at Jesus gikk inn til han. Men det er nettopp slike mennesker Jesus og vi må gå inn til, for han er sendt ut for å frelse de som er fortapt. Ikke gå inn for å ta del i de mørkets gjerninger, men gå inn for å vise Guds kjærlighet og Guds godhet. For Guds godhet driver til omvendelse. Og det står ikke hva Jesus sa til han, men han har vært der noen timer, og han har et og drukket det som han bydde på, og han var en demonstrasjon av Guds kjærleik og Guds godhet, og den heilige ande var i fullt mål over Jesus, slik at bare ved at han var inne i dette huset, så ble de overbevist om synd, dom og rettferdighet. Og så såg Zacchaeus seg selv slik som han var. Og så såg han kanskje at Jesus ville tilgi han. Nå var jo riktig dette her noe før Golgata. Men la oss tenke at dette her skjedde etter Golgata og etter pinsedag. Han så Jesus ta alle hans synder opp på Golgata-korset, og så greip han tak i det i tru. Han ventet om, og så ville han gi 4 ganger tilbake til alle de han hadde gjort urett mot. Og så ville han gi halvparten av alt han eide til de fattige. Og ikke sikkert at det var mulig å gjøre, men han hadde denne viljen til å begynne på nytt, og han ventet seg mot Jesus. For Jesus gikk omkring og gjorde godt, og helbredet alle de som var underkua av djevelen. Han kom for å gi liv, og liv i overflod. Så, nåde er det Jesus allerede har gjort. Og tro er at vi griper tak i det som han har gjort klart for oss. La oss be. Himmelske Far, takk for at du har dødd for hver og en som er her i dag, eller som hører denne preika på en eller annen måte. Du har tatt alle våre synder opp på Golgata korset. Vi ber deg om tilgivelse for det livet vi har levd, og så strekker vi ut vår hand og tek imot dine gode gave. Vi tror at du reiste Jesus opp igjen fra de døde, og vi bekjenner med vår munn at Jesus er Herre i vårt liv. Amen.